I denne videoen her så skal vi se på hvordan vi kan organisere vinduene i Photoshop. Og det første vi skal gjøre er å åpne opp to bilder til. For øyeblikket så har vi ett bilde åpnet opp, men nå skal vi åpne opp to til. Og da skal vi gjøre dette her ved hjelp av tastaturet. Og husker du tastatursnarveien for å åpne opp et bilde? Det var Ctrl-O eller Command-O, som står for Control-Open eller Command-Open. Så jeg trykker på det, og så åpner jeg opp Photoshop 02. Åpnes opp i Camera Raw som alltid, vi trykker åpne bildet. Og da er dette bildet åpnet opp. Og bildet nummer 2 ble åpnet opp ved hjelp av tastaturet. Bildet nummer 3 skal bli åpnet opp ved hjelp av Mini Bridge. Og da går vi ned her, trykker på den, og så dobbeltklikker jeg på dette bildet. Det åpnes opp i Camera Raw, åpne bildet. Og så trykker jeg to ganger på Mini Bridge for å lukke det. Og da ser du, nå har vi tre forskjellige bilder åpnet opp. 01, 02 og 03. Hvis jeg skal forandre rekkefølgen, så er det egentlig bare å trykke og holde inne musepekeren, og så dra den her eller her. Så nå kan jeg forandre et rekkefølge så det blir 3, 2, 1. Jeg kunne dra det 3 i midten og sluppe ned der, så hadde det blitt 2, 3, 1. Så det er litt hvordan du organiserer rekkefølgen. Hvis du skulle bladd mellom disse her, så kunne du enten trykket på de sånn som dette her. Det er den enkleste måten å gjøre det på. Men den hurtigste måten å gjøre det på, det er ved hjelp av tastaturet. Så hvis jeg trykker Ctrl-Tab på tastaturet nå, eller Command-Tab, så drar jeg gjennom de. Og kanskje du ikke vet hvor tab er på tastaturet, og nå kan jeg forklare det til deg. På tastaturet ditt helt nede til venstre, hvis du er på en Windows-PC, så vil du finne en kontrollknapp. Hvis du er på Mac-PC, så vil du... jeg er litt usikker på hva som er helt nede til venstre på Mac-PC, nå husker jeg det ikke sånn på toppen av hodet mitt, men gå i hvert fall helt nede til venstre på tastaturet ditt, og så går du en opp, der står det Shift, og så går du antagelig en til opp, der står det Caps Lock, og over der så står det Tab. Ok, det er den knappen vi bruker. Så du holder inne kontroll eller command på tastaturet ditt, og så trykker du på Tab. Da blar du gjennom den. Hvis du nå, mens du blar, holder inne Shift på tastaturet ditt samtidig, så du holder inne kontroll, Shift, Tab, så går du andre veien. Ok? Så ved hjelp av Shift på, eller Shift av, så kan du bla forskjellige rekkefølger. Ok? Dette kan kanskje virke litt vanskelig nå i begynnelsen. Det kommer litt an på hvor kjent du er med bruk av tastaturet på et generelt basis. Men dette er en veldig hurtig måte å gå gjennom de forskjellige vinduene på. Og da skal vi ta og lukke vindu nummer 1. Og det jeg skal gjøre nå, nå skal jeg dra bort til vindu nummer 1 ved hjelp av tastaturet. Så jeg trykker Ctrl-Tab. Der er vi på vindu nummer 1. Og så skal jeg lukke dette her igjen ved hjelp av tastaturet. Og da trykker jeg Ctrl-W, eller Command-W hvis du er på Mac. Da får vi opp en beskjed som sier, ønsker du å lagre? Nei, det ønsker vi ikke. Så nå har vi lekt oss litt. Vi begynner å bli litt mer kjent med hvordan vi skal bruke tastaturet. Men det vi skal se på i denne videoen her, det er rett og slett ulike måter å organisere disse vinduene her på. Og da går vi opp i menyen som heter Vindu. Og her ser du Ordne vindu. Her har du litt forskjellige alternativer nå. Siden vi har to vinduer åpnet opp, så kan vi velge alle disse her. Men vi har ikke tre vinduer åpnet opp for øyeblikket, så vi kan ikke velge de. Så da skal vi bare begynne med å se på disse her forskjellige. Jeg trykker på denne her, og da ser du vi får disse to vinduene her åpnet opp for siden av hverandre i et horisontalt, på en horisontal måte, om du vil. Hvis jeg hadde trykket på vindu, ordne, loddrett, så hadde det blitt seende sånn ut. Og da kan jeg på en måte velge bevegelsesverktøyet. Sånn. Eller så kan jeg gå på det. Så kan jeg på en måte, hvis jeg har lyst nå, trykke rull gjennom alle vinduer. Ser du hva som skjer nå? Nå vil disse to her samtidig beveges. Sånn som dette. Men jeg skrur den av, for personlig så foretrekker jeg å rulle de forskjellige lagene
individuelt. Nå trykker jeg på vindu, ordne, to per side vannrett. Eller to per side loddrett. Og det ser sånn som dette ut. Så det er ganske lik som disse her. Bortsett fra at her sier vi to per side vannrett uansett. Her ser du alle vinduer loddrett. Som vil si at, ok, nå skal jeg gjøre den tilbake til vanlig. Slå sammen alle til faner. Og da får vi sånn som dette her. Nå er alt skrudd tilbake til det normale. Og nå skal vi åpne opp et nytt bilde, så jeg trykker Ctrl-O på tastaturet, eller Command-O hvis du er på Mac. Jeg dobbeltklikker på 03, åpne bildet, og nå ser du tre forskjellige vinduer. Det som skjedde nå, ser du det? Nå åpnet jeg opp dette bildet en gang, og så dette bildet en gang til. Så det som har skjedd nå, nå har Photoshop automatisk lagt til en bindestrek og et totall her. Disse to her, De er ikke like. Så hvis jeg hadde gjort en endring nå og lagret, så hadde ikke det påvirket denne. Disse to er to selvstendige dokument som åpnet opp. Så hvis jeg nå trykker på vindu, ordne, og så tar jeg alt ved siden, alt side ved side loddrett. Sånn, da blir det sånn som dette her. Og nå får vi muligheten til å velge tre per side. For eksempel stablet, sånn som dette her. Eller vannrett, sånn som dette her. Og nå skal jeg skru dette tilbake til det normale igjen, slå sammen alle til faner, og nå skal jeg lukke denne her, 302, vil ikke lagre, så trykker jeg Ctrl-O eller Command-O på tastaturet, og så åpner jeg opp 01, og åpner bildet. Sånn, og så vil jeg ha denne her 1, 1, 2, 3. Og da har vi sett på litt forskjellige måter å ordne vinduene på. Okay. De finner du her under vinduordne, og så har du litt forskjellige alternativer her. Hvis du har lyst til å skru tilbake til det normale, så trykker du som sagt på slå sammen alle til faner. Men hva med disse her da? Hva er dette her? Flis, trykker på det. Da åpnes det opp sånn som dette, som, på en måte som fliser om du vil. Flyt i vindu, det ser sånn som dette ut. Da flyter dette. Nå kan jeg flytte det hvor som helst. For eksempel hvis du har to skjermer tilgjengelig, så kan du på en måte flytte hele vinduet over. Så jeg trykker på den. Nå er denne aktivert. Så jeg trykker vindu, ordne, og igjen flyt i vindu. Så nå velger jeg ett og ett vindu. Så kunne jeg på en måte stasjonert den inn i denne her. Og da er det disse to her slått sammen. Men hvis jeg trykker vindu, ordne, flyt alt i vinduer, så ser du, da blir det sånn som dette. Personlig så synes jeg det er veldig rotete, men det kan være greit å vite om at du har muligheten til dette hvis du har lyst. Men nå har jeg lyst til å skru alt tilbake til det normale, så jeg trykker vindu, ordne, slå sammen alle til faner. Og da har du 3, 1, 2. Jeg bare forandrer rekkefølgen, for nå har jeg veldig lyst til å ha 1, 2, 3. Ok, så det var ulike måter og organisere vinduene på. Det siste vi skal se på, før vi gir oss, det er skjermmoduser. Ok, du har tre forskjellige alternativer. Du har standard skjermmodus, den ser jo sånn som dette ut. Men nå skal vi ta og velge full skjermmodus med menylinje. Og det som skjer da, det er at Photoshop fyller hele skjermen din, og en god del verktøy forsvinner. Så nå kan jeg flytte dette dokumentet her, det kan flytte akkurat her jeg vil. Men på din skjerm nå, hvis du ser på denne skjermen her, så er det mange ting som har forsvunnet. Det er fordi at jeg egentlig sitter på en veldig stor skjerm, men bruker bare en liten del av den når jeg skal ta opp disse videoene her. Så nå ser du skjerm, men nå skal jeg gå til vis, skjermmodus, og så velger jeg standard skjermmodus igjen. Bang, da er alt tilbake til det normale. Og så det siste, det er rett og slett vis, skjermmodus og fullskjermmodus. Da forsvinner alt av Photoshop-verktøyer og menyer, og det er det eneste du ser, det er bildet ditt sett på en svart bakgrunn. Og nå skal jeg trykke på den, men igjen skjer det som skjedde i sted. Nå får vi som sagt opp en meny her i tillegg. Paneler er skjult i fullskjermmodus, du kan åpne dem på siden av skjermen, eller vise dem ved å trykke på tab. Ok, så det, nå skal jeg dra bildet ned sånn som dette her.
Ok, der bildet. Så hvis jeg tar musepekeren min bort til høyre siden, så får jeg tilgang til menyen på høyre siden. Og hvis jeg hadde gjort det samme på venstre siden, så hadde menyen hoppet opp der. Og hvis jeg vil komme meg ut av fullskjermmodus, så trykker jeg Escape på tastaturet, den knappen som er helt oppe til venstre. Sånn, og da er vi tilbake til normal. Så det var litt hvordan vi kan organisere og jobbe med vinduer i Photoshop. Vi fortsetter i neste video.